Sorte hull er en av de merkeligste fenomenene vi finner i verdensrommet, og det er mange teorier rundt hva sorte hull er, men vi vet egentlig veldig lite. Ja, først og fremst skal vi snakke litt om død og fødsel. Stjerner atomfusjonerer hydrogenatomer til helium, noe som frigjør enormt store mengder energi. Denne energien kommer i form av stråling og skyver mot gravitasjonskraften, og bidrar da til en god balanse mellom disse. Stjerner med betydelig større masse enn vår sol har temperaturen og trykket til å fusjonere tyngre stoffer, helt til de kommer til jern. Når det kommer til jern, vil ikke lenger funksjonen frigjøre energi, men kreve energi. Etter hvert vil kjernen nå en kritisk mengde. Den vil fylles med jern, noe som fører til ubalanse mellom gravitasjonskraften og strålingen som presser imot via fusjon. Kjernen vil da kollapse i seg selv, og stjernen vil implodere og dø i en supernova-eksplosjon. Hvis massen er stor nok, kan vi få en hypernova-eksplosjon. Dette skaper alle de tyngre stoffene vi har i universet. Denne eksplosjonen skaper enten en nøytronstjerne, eller hvis massen til stjernen er stor nok, et sort hull. Sorte hull dør via en prosess som heter Hawking-stråling. Det som skjer er at det tomrommet vi finner i verdensrommet ikke er helt tomt. Det består av virtuelle partikler som finnes i det ene øyeblikket, men som er borte i det neste. Disse partiklene stjeler litt energi fra vakuumet før de kolliderer med hverandre og forsvinner igjen. Noen ganger kan en av disse partiklene komme innenfor horisonten til det sorte hullet. Det vil da ikke kollidere, men gjør at det sorte hullet lyser, eller i hvert fall virker som det sorte hullet lyser, og da mister det sorte hullet litt av massen sin. Ettersom det sorte hullet blir mindre via denne prosessen, vil denne prosessen igjen skje raskere. Og med massen til en asteroide vil utstrålingen være cirka ved romtemperatur. Ved massen til et fjell vil utstrålingen være lik som sola vår sin. Og i sitt siste sekund i livet vil det sorte hullet utstråle energien fra flere milliarder av atomvåpen i en ekstrem stor eksplosjon. De største sorte hullene bruker 10 opp i de 100 år på prosessen. Sorte hull har en ekstrem tyngdekraft, så stor at selv ikke lys slipper unna. Denne gravitasjonen avtar utover. Helt ut i den kritiske radiusen, eller Schwarzschild-radiusen. Gravitasjonen er så sterk at ingenting slipper unnslipper. Derfor kan vi ikke direkte se sorte hull, men vi vet at de er der på grunn av deres tyngdekraft. Sorte hull suger til seg alt. Sorte hull er omnivorer, med andre ord, de spiser til seg alt de kan få tak i. Vi vet at de spiser stjerner, planeter, gasskyer og andre sorte hull. Sorte hull har effekten av at tid vil oppfattes ulikt ved ulik gravitasjon. Einsteins relativitetsteori tok for seg nemlig dette. Disse teoriene forklarte at blant annet at tid vil gå saktere der gravitasjonen er sterkere, fordi gravitasjonen bøyer tiden. Med bøye tiden menes at tid oppfattes ulikt ved ulik gravitasjon. Sorte hull kan også bøye lys, og hvis lyset er nærme nok, kan det sorte hullet sluke det. I universet er det mange milliarder av sorte hull, men allikevel finner vi bare to størrelsesgrupper. Enten er sorte hull bare noen ganger større enn sola, altså i masse, eller så er det flere milliarder eller millioner ganger større enn sola. Man vet ikke hvordan disse supermassive sorte hullene ble til, siden det ikke har vært nok tid for et sort hull til å bli så massivt ved vanlig stjernedød av en stor stjerne. Vi vet at de supermassive sorte hullene ble skapt cirka da universet var 200 millioner år gammelt. Teoriene går ut på at disse sorte hullene ble født massive. Enten ved at gigantiske skyer av gass, i stedet for å danne stjerner, hoppet over denne fasen og lagde et sort hull direkte. Ifølge denne teorien skal det da være mulig å lage et supermassivt sort hull. En annen teori er at disse supermassive sorte hullene klarer å tiltrekke seg mørk materie, som er en mystisk kraft uten masse, men med gravitasjonskrefter. Det er faktisk 6 ganger mer mørk materie enn det vi kaller vanlig materie. Så de sorte hullene vil da kunne øke prosessen betraktelig. Forskere mener også at sorte hull kan være kannibaler, og at sorte hull spiser hverandre,
Under denne prosessen kan sorte hull vokse enormt. Sorte hull ble sannsynligvis så massive ved hjelp av flere av disse teoriene. Og her er kildene våre. Vi brukte da mye NASA og YouTube.